Jeg trodde jeg kunne planlegge livet mitt. Jeg studerte på BI. Jeg hadde alt under kontroll. Men det kom en bil over i feil kjørebane, og så ble alle planene mine revet vekk. Ulykka knuser brystbeinet hennes. Men det er ikke det verste. Hun får ikke til å gråte, snakke, og hun får nesten ikke til å puste. Kunne ikke bevege lungene i det hele tatt. Og den følelsen av å være sånn innestengt og ikke få sagt det du vil si, det var helt forferdelig. Jeg trodde jeg skulle dø. Livet til Hege ble satt på vent i 2 år. Men så fikk hun tilbud om arbeidspraksis på jobbhuset Hurum. Min første dag på jobbhuset var den største gleden jeg har hatt siden ulykka. Det var så hyggelig. Og så møtte jeg jo Anita, og Anita sa til meg at nå tar vi vare på deg. Så det var liksom første gangen jeg ble plukket opp hvor noen utenifra sier at vi skal hjelpe deg. Nå kan du slappe av, for her er du trygg. De er en av 220 vekstbedrifter som hjelper mennesker som trenger bistand til å finne sin vei i arbeidslivet. Heges planer om å bli regnskapsfører måtte legges på is. Hvilken retning skulle hun gå nå? Hun var veldig kreativ sjel. Hun gjorde masse på fritida, så når vi begynte å snakke om det, så var det en glød i Hege som bare, oi, dette må vi bygge videre på. Velkommen i Eventyrskogen! Jeg tror innerst inne at alt skjer for en grunn. Så nå er det bare om å gjøre det beste ut av den muligheten jeg har nå. Jeg tror ikke jeg hadde tørt å satse på det, gjøre den butikken her, hvis ikke jeg hadde vært utsatt for en ulykke. Så egentlig, så oppi det hele, så er det jo en gave. For veileder Anita ble den viktigste oppgaven å hjelpe Hege å finne andre talenter som hun kunne bruke videre. Anita har hele tiden vært støttende og kjempehjelpsom. Hun har alltid vært tilgjengelig hvis jeg trengte å prate. Hvis det skjedde noe på jobbhuset, så kunne jeg snakke med henne. Sikker? Oransje? Ja. Kult. Ja. Det er veldig trygt da, å ha en som du kan stole på. Og som du vet at du kan prate med, om det gjelder ting på jobbhuset eller andre ting. Liksom. Jeg tror ikke det er så lett å finne veien ut alene. Jeg tror at NAV har ikke kapasitet til å hjelpe så tett som vi gjør. Selv om Hege stråler på jobb i Eventyrskogen, har ulykken satt noen spor som er litt vanskelig å slette. Det har jo vært en del selskaper som jeg måtte kansellere i siste liten, for jeg tør ikke å sette meg i bilen. Jeg får jo hjertet i halsen når jeg ser andre ikke holde seg på sin side i veibanen. Når det kommer store trailere, når jeg skal kjøre ut på motorvei, så knyter det seg i maven. Å finne veien tilbake når livet tar en brå vending kan være vanskelig. Men det kan også være det som må til for at nye drømmer skal gå i oppfyllelse. Stol på mavefølelsen din. Og vite at du klarer mer enn det du tror. Og så følg drømmene dine. Ikke vær redd for å prøve, fordi man har ikke noe å tape.